du. Jag har just en snejtar en Leitar. Jo, det är det. Jag får jag se det vid pappa. Nå, kjent folk vid det, ha? Nei, tu. Hes for det som omana og tid som ligger under. Om man har luttla løde så vil det lyd i landstål og det tindølme som sjølvande for det Torgrímsoyggj. Her for ønskene kunne gjøre og nægge. Torgrímur, hva er du nå funnet på? Ja, jeg vil rett flåfære for jeg nøye myndleggene gjør meg tindhøl. Her ute vil konger og ta for seg genga langt ut til vi konger i ødlom førje. Vi får taga ene odds fire og ære etter. Stranger, ansett tennbanen her. Vi skulle bruke det som guslar. Vi skulle ha det via kom til det kommer i ødlom gåen ut til Torgrímsoyggj. Ja, pappa. Bara Finnur har funnet det av flåfære vi oppkom og i rand. Så jeg er helt sikker vite hva han skulle gjort. Her Atlantic Airways. Nu skal det bare finne stjåren. Hva finner jeg stjåren? Ja, du skal opptrekke av trappene her, så er det 3 hora venstre hånd. Men han er øyene kvarter ut, så jeg vet ikke om du skal forstå i rand. Ja, det er meg stjåren for meg. Det er just mer enn å bruke. Ja, da. Her Finnur fra detektiven og Leitar og Finnur. Gå an det, tu. Vi har gjort alt det vi har kunnet funnet på å gjøre, men vi var nødt til å gjøre Torgrímur til som han krev. Jeg har just også ved løkman, Torgrímur fær tintølv. En løy til busser skal fære ut til flåfær etter timen og køyre til roman til Sørboks. Og hva så? Her skulle igjen på at det ligger 4 timen som de kunne sykle ut i tint, eller Torgrímsoyggj. Det ser ut til at Torgrímur hever vunnet. Så tvart. Torgrímur skal omgang få foten fast an tintølv. Jeg var hva vi skulle gjøre. Vi tackar tillen ut i tintölv, en flåfär lentor, och så tackar det ut i hölmen. Just där Torgrímur viser ui at nu har han vunnet spel. Ja. Torgrímur hei eisen sagt at han hei tidsi 2 guslar. Og om nækka rundt i a stekkun av venun, så gikk det ut i hesa boa guslan. 2 guslar, sier du? Nei! Så er det helst Marsann og Leitar. Om Torgrímur sier at Leitar var vi i flåfæren, så er han helt givet tidsi til guslar. Stakkars teg. Vi må bjerga dem, hører du? Ja, men hvor skal fære ut i tintall? Ja, vi fære bare sjálfur. Hadde vi en 2 trutjer av 3, så hadde vi sagt en chans. Jo, her var det trutjer flåskjebar i kantinen, så ta kommer vi jo. Ja, det er futt. Kan leta kom fære, her er ingen tog jeg spittla. Flåfar jo man har lutta løtt. Her så forklarer vi det. Ja, pappa. Nu er ute vi okkur. Jeg vil bare si at det er så grulig og gode til Leitar. Om det ikke hei enda så leis, men så hei vilja. Ja, gå ikke gjøre opp enn Marsann. Viser og jeg finner ikke alt det her megna for jeg bjerg okkur. Han pleier å kunne finne det av omkring til avstend. Vi må bare vågne det beste gå. Hese forhøtt vi det perfekt i Atlanna. Ja, pappa. Brottsmenn Atlan heim for å øvenda mer. Det er en heila odds for meg sjølvan her. Ungen løkregla og alla minst nekker Leitar og Finnur det. Ja, pappa. Her får vi fri å gjøre just her av hoti. Ja, pappa. Torgrímsoyggj, fett navn, va? Ja, pappa. Men det eneste nudja. Ti skulle eisne og nudj nu er det en heila odds. Nå, pappa. Ja, du skal leide itste. Ja, pappa. Og du skal leide Arne. Ja, pappa. Og du? Ja, du skal leide Lutle. Ja, pappa. Du skal leide Breie. Ja, pappa. Ja, og enda er det du. Vi er bare for du må leide Bokn. Ja, mamma. Nå, men nu er vi på atten. Ta ikke gusla der og sette deg inn i støyruset. Ja, pappa. Nu kommer hentan odgen til å ligge utanfor i allan lov og rett, som et rattlet brottsmannabøl. En hevur han ikke munn. Men han kommer ut her, så ligger vi bare inn i sånne husen her oppe, og boi etter dem. Ta fyrsta for at gjøre å komme nian her, så takker vi den til løyre her. Nøkreglan, hun man ikke får bli standande av flåvet.
man helst komma ut till sin attan fyra. Så skulle vi bara halda dem inte att komma. Nu så jag bort kom hända vet du. Jag kom så in med dig. Har ni läcka sig? Det finnas title. Du lägger det här. Hick, att det är de sann och Leitar som är gusslar. Fina grejer. Så kan han hjälpa oss nästa. Du är där bara utanför. Jerry vill lägga. Ja, Sini, hetta ver så akkurat nudja heim, men stutta tøy så for alt blir glæsligere her. Ja, pappa. Legg bare Leitar marsan utanfor jeg. Ja, pappa. Leibjørnar, takk til deg! Finnur. Som det gott att sådja hjälter. Här tror jag virkelig att det är utfjok. Var knuten upp på oss band nun. Ja, till akkurat det som jag gör. Du är nog inte vant att det har sådja det, va? Nej, gå, det gör vinen inte. Nu tar vi den här. Hesper tror du att du är vunnit, ja? Nej, gå, du får ånka det komma näkran vi till en brosmalvåt. Kanske det är om att länderna har sin politik på den ekvällen. Nå, Sander, det må helt være heim til mamma og si at jeg kommer ikke heim til nattryk, vel? Ja, pappa. Nej, och händer sig morgon och overmorgon. Finnur, Leitar og Finnur, Tjita for vinnur. Så har jeg ikke mer fra detektiven Leitar og Finnur i det, men i morgen klokka 5:20 ta kringklan